Ok, ég fórsett púnúsk eller på engelsk, púnúsk og græt? Ok, som þér vil. Ég undervisa på engelsk í Ólísvun Kristjansson, svo þetta er græt fyrir mig. Ok, uppgave 3. One of the products stocked by Jew clubs is Jew's Cola, which is sold in case. The demand level for juice cola is at least seasonal. During the slow season, the demand rate is approximately 650 cases a month, and which is in average equal to 7,800 cases. During the busy months, the demand rate is approximately 1,200 cases a month, so which is lead to 15,600 cases a year. The cost to take to place an order is $5, and the yearly holding cost for a case is $12. Okay. Lite ting. Det ikke så enkelt når du jobber i bedriften å vite hva andre kostnader og hva lager holding cost. Det faktisk veldig vanskelig i praksis å vite hva det koster å bestille, for eksempel. Det noen som student som jobber på en bedrift? Som driver logistikk i en bedrift litt? Du? Du passet på en kjøp til litt? Ja, jeg jobber ikke med logistikk. Ok. Så, men i praksis, hvordan kan vi... Litt point i... hvordan kan vi regne hvor mye det koster for å bestille? Ok? Det en... det ikke så enkelt, det faktisk veldig vanskelig å vite hvor mye det koster. Vi må regne hva koster på tid, hva det koster om frak, hva det koster hvis du har et datasystem, hvor mye koster et datasystem og så videre. Så det en veldig vanskelig problem. Så det første ting at da vi har enkel løsning, fordi vi kan regne på en veldig enkel måte. Men vi må forstå at i praksis det blir veldig vanskelig for dere å finne ut hva koster å bestilt, hva koster lagerholdt, hva koster å ha en lager. Okay? Så det ikke så enkelt. Der du kommer med i boka, og det $5 og $12, og ferdig. Men i praksis det akkurat ikke det. Ok. So, according to the OQ formula, how many cases of Joe's Cola should be ordered at a time during the slow season? How many cases of Joe's Cola should be ordering during the busy season? Okay. Vi skal ikke snakke på i begynnelse om secret lager. Okay. So, OQ formula. EOQ formula. Okay. So, Ida Ibuka VR ordre kostnad. Bare spørsmål. Hvordan vanligvis skriver vi S? Ok, så D is for demand, H is for holding costs, men S. Hvorfor på engelsk bruker vi S? Nei, ikke stock. Ordre kostnad. Ok, det riktig, det ordre kostnad, men engelsk, de bruker S. Hvorfor det? Fordi vanligvis vi ser det en setup cost. S som setup. Hvorfor setup ikke ordre? Fordi vi kan bruke akkurat samme formule
samma idén för andra resurser i produktion. Vi måste producera och det kostar 10 timmar för att starta upp maskinen. Så vi sätter det är en setup. Och vi har en seriestörelse i produktion, det kommer från akkurat samma princip än det. För vi tränger och starta maskinen så det är en setup kost i produktion också. Så du kan bruka IOQ i lager steering som vi gör idag eller i produktion för att regna serieproduktion, seriestörelse eller beställning order störelse. Ok, det är akkurat samma princip. Ja? Ok. Lite. Ok. Så. Om övelse, vi vet demain. Det är speciellt för lave saison. Och i boka det är ok per år vi har un chill yes you were given ok so vi vet att S är $5 är $12. Så nu det är väldigt enkelt. Via formulan, via el nummer, vi vet vad det är speciellt, vad det är andra kostnader och lägre olds kostnader. Så det är bara Philippe Blanc. Och det är lite till. Ja. Så på apox vi ser återigen. Okej. Alla approximation det blir upp. Så det menar att vis vi add komma tout det blir uansett återigen. Okej. Okay? Den är riktig. Det är bara en exempel. För uansett vi ska på antal akkurat upp. Ok. Vis du tränger 0,1 av en produkt, du ska köpa hela produkt. Ok. Du ska lika köpa 0,1 bil. Du ska köpa en bil. Ok, så samma ting med öj, vodare dit. Det är bara ok, väldigt enkelt spörsmål. Vi har regnat ödre störelse nu vi är i lave säsong. Så vad som sker i öje säsong för ödre störelse? Det är okej. Ok, vis setup kostnad, ödre kostnad eller ett spörsmål ökar, ödre störelse ska öka också. Men vis vi har lägger hållskostnad som ökar där vi ska mindre ödre störelse. Ok? På en annan måte, vis det kostar mycket att beställa nuka, vi ska pröva att beställa minst möjligt. Så vi ska beställa mycket varje gång. Vis på vi det kostar mycket att lägre ting, vi ska pröva att lägre minst möjligt. Därför det menar att vi ska beställa mer ofta. Ok? Och självföljlig på vis vi ökar med samma kostnader, vis vi ökar ett speciell, vi ska öka ödre störelse, mindre ett speciell, mindre störelse. Ok? Så IOQ, œil,
They are two gonger. Okay? So in case and pour examen de bir barde. Okay? In is quelques peu dire au chauve d'un vican vie fin ut d'un formula. Barre la formula bruque des semaines ou script point moteur. Okay? Il y a une preuve pour la liste mathématique, c'est que des réfugiés vont se chercher, vous des comme frères, mais il y a des réfugiés au vite et au fauchoudé. Ok? So, dans la vie, tout y a eu, pour une saison, ou d'un. Y a eu pour la saison. Men i praxis det lite vanskeli å takle to forskjellige ordrelser. Så vi har ledelse som sier at ok, vi skal bruke bare en ordrestørrelse. Bare et spørsmål til dere. Vi har en ordrestørrelse av 81 og en ordrestørrelse av 114. Hvilken ordrestørrelse skal dere foreslå for eller år, hvis vi har bare ett ordrestørrelse? Forstått spørsmål? Ja. Så, en idé? Vi har to ordrestørrelse. Den i seks måneder vi bruker 81. I vinter 81, i sommer 114. Spørsmål hvis vi vil ha bare en autre stores i L et or, hvilken autre stores skal vi bruke? Største? Hvorfor det? Ja, ok. Det kan være også, men du har ikke skummelt å lagre for mye i vinter, for eksempel? Ja, ok. Det ja. Men vi prøver å bruke å ta det enkelt for de som bestiller. Og si ok, en klagant så hver gang jeg gjør feil fordi vi har forskjellige ordrestørrelser og vi har alltid en del problem. Du har riktig, hvis vi tar den, vi skal alltid ha nok for begge sesonger. Men hvis du tenker som en økonomichef som skal komme, og sier i vinter, vi bruker så mye penger i lagret. Så, det er en forslag. Annet forslag? Ja. Vi skal se det rett etterpå, ok? Så du forslag gjennomsnitt. I boka, de foreslo å ta en ordre størrelse som er 50. Ikke sant? Vi skal få se hvis dere er flinkere enn Joe's Club ledelse. Ok, og nå vi har den ordre størrelse. Jeg skal prøve å Q lav retien. Oui. Ok. So nous, fiscal reine vaut mieux coste l'aiguille vis vibruc autre store une roue femti. Autre costadeur. Ok, ordre kostnader, det er et spørsel, del per ordre størrelse, ganger, setup cost eller ordre kostnader. Ordre kostnader. Ok, spørsmål, den via
VR Q ادر سرسه نروف ام تي سبيشمول ار في دي ناي من اي بوكا دي ف ان دي سات في موتا ينوم سنيت اوكي سو دي دي ار ينوم سنيت اتو سبيشال OK. Da avi in opti da avi D. So D avel D in culturein. OK. Davi ordre Kusnader. Nous, il y a que ce soit effectif pour le brook table. Hein. OK. So, nous, Lager or Kusnader, der Ödre Storse, Del Pertu. Wofür de? Üske dere? Wofür de Ödre Storse, Del Pertu? Ja, Trekante. Ja? Kan du forklare litt mer? Entrée compte. Ja, vita in opsnit pour entrée compte pour un sider Q. De fora in opsnit son. OK? So, der avi in opsnit of product pour lager ganger cost. OK, so nu lit spørsmål. Hva sa vi om IOQ? Nu vi minimisere total kost, vi skulle ha, vi ha, at ordre kostnader er lik til til legger all kostnader, ikke sant? Husker dere? Der. Ja. Minimal total kostnad er når vi er i OQ, og det er like også at vi har samme ordre kostnader og samme holding cost på figur. Spørsmål. Hva dere tenker om den? Vi har ordre kostnader 390 900. Så hva dere tenker om det? Ja. Vi skulle ha ting som er lik og veldig nær, faktisk. Og da, når du regner begge, du ser at vi er en veldig stor legerbeholdning er en veldig høy kostnad høyere enn legger ordre kostnader. Så vi, på en andre måte, vi lager for mye, og vi bestiller ikke nok. OK? Så for å se på hva vi har diskutert litt før, og les antar at vi bruker cirka gjennomsnitt, og se at vi har en ordre størrelse av 100. OK? Så der, vi skal se total kostnad
skal prøve å skrive der. Total kostnad som vi hadde på første gangen, det var summen. Ok. Ja. Så det den første forslag fra ledelse. Vi har den pris. Ok. Samme ting, men der i stedet vi bruker une row. Ok, så hvis vi bruker une row, der har vi 6 une row. Ok, så hva dere tenkte nå? Før vi har 3 une row 90 og 9 une row. Og nå vi har 5 une row 85 og 6 une row. Så hva dere tenker om det? Tenk på hva vi har oppe. Ja. Ja. Så det er akkurat det. Begge kostnader er mer lik enn før. Og vi kan, derfor kan vi oppleve en total kostnad som er mindre enn før. Der vi er lagre for mye, over lagre. Der det ser ut at begge kostnader er veldig lik. Og hvis du regner, ja. Ok. Så dere er flikere enn ledelse enn boka. Juhu. Godt nyheter. Ok. Det er klart for alle den IOQ. Så det er tre to ting som er veldig viktig i IOQ. Først, det er å forstå å skjønne formulen. Første ting. Og den andre er å forstå at vi må ha like kostnad. Ok? Det er to viktigste points i IOQ. Ingen ting mer enn det. Ja? Ok. Vi skal da på øvelse 4. Okay. Continuing with the base information from problem 3, during the busy season, the store manager has decided that 98% of the time he does not want to run out of Joe's cola before the next order arrives. We use the following data to calculate the reorder point for Joe's cola. Okay. So, now we have a problem of secret lager. Vi har regn fra før, ordre størrelse. Og vi vet at det er best for oss å bestille 100 kasse av Joe's Cola per gang. Ok? Så da vi vet. Men spørsmålet er, vi har en etterspørsel per uke av 325 kasse. Ok? Men der er det gjennomsnitt. Ok, så vår trøbbel er at vi kan ha en standardavvik av 5,25. Er det noen som kan forklare meg litt hva det mener? Hva mener å ha hvis der
escale A sans signe liette d'ar, ou d'ar AD, c'est une O, tu FM. Ja, tu une O, tu FM, casse perruque. Sous d'ar AD, il y a un snit, que sent? O, visa mei, at vi ar en standard avic of FM, comme tu FM. Va des meneurs, fordere. Ingen peiling? Ja, nein? Please? Ok. Tenk praktisk. Du i en bartender. Du i Joe's Club. Og du sier, ok. Vanligvis, vi ca. 325 kasser som har selg per uke. Hvor mye skal du bestille? Ok, og du sa det tar halv uke for å få en bestilling. For å få hva du har bestilt. Bare tenk praktisk, ok. Du sier at, ja, jeg vet at jeg bruk 325 kasser per uke. Og jeg vet at det tar 2-3 dager for å få en bestilling. Hvor mye skal du bestille? Hva? Du skal bestille litt mer. Ja, hvorfor det? Ja, akkurat. Ok. Så spørsmålet nå er, hvordan kan vi regne det den litt sikkert i tillegg? For du sa at ja, du skal bestille kanskje 400. Og i praktisk, folk gjør det. De gjør, ja, det blir ja, cirka. Og hva skal skje i praktisk? Hvis at folk er veldig konservative. Typisk, vi gjør en normal fordeling som er litt sånn. Og flinkest, som du sa, det var å bestille cirka 400 hver gang. Men folk skal ta 600. For de sier, ah, vi kan selge det senere. Og det mener at hver gang, hvis du har 200 i tillegg overlegring. Det er et typisk eksempel av hvorfor det er viktig å forstå hva en normal fordeling. Ok? Så nå, vi enige. Vi vet at vi må bestille litt ekstra, slik at vi har alt eløt i nok. Så spørsmålet er, hvordan skal vi regne det? Det er vårt spørsmål, som folk som er i skolen og som vil lære litt. For å gjøre det, vi bruker litt matematikk, en teori av matematikk. Okay? Vi statuser at et spørsmål ser ut som en normal fordeling. Hvis du vil få, jeg tror at det er ganske mange informasjon om normal fordeling. Publik. Gaussian, hvis du sjekker på Wikipedia, du skal ha normal fordeling eller Gaussian distribution. Nei, Gaussian software. Ok. Så, det er en veldig, jeg vil bare prøve å se det, men det var bare for å si at normal fordeling er utrolig ganske bra kjent. Ok? Hvis du gjør veldig litt statistikk, du skal lønne om det. Ok? Og vår spørsmål er, skriv litt om matematikk, hvis et spørsmål. Ok? Og vår spørsmål er, hva er sjanse, hva er sannsynlighet, vi skriver pi for probability, at et spørsmål er større enn hva vi har bestilt. Vi skal etter det x.
OK? Det var spørsmål. Vær sannsynlighet at vår etterspørsel, hva som skjer, skal være større enn hva vi har på lageret. Og vår idé at det må være 2%. OK? Vi må ha 2% chance at etterspørsel er større enn hva vi har på lageret. OK? Det er forstått, den del? Og takk til matematikere. De kan si at det skjer når du har tout 0,05 ganger standard avvik. OK? Så standard avvik er det hvor bredd er normal fordeling. Hvor stor er variasjon? Eksempel, du kan ha 3,025 og Imax 350. Der er det en veldig, veldig få variasjon, og der er det en veldig få standardavvik variasjon. Eller du har mer variasjon, og du kan gå opp 400 veldig ofte. Ok? Forstått den ideen? På normal fordeling? Ja, nei? Litt uklart? Hvem gjorde litt statistikk allerede? Probabilitet, statistikk. Dere vet hva er en normal fordeling? Ok. De andre, de har aldri hørt om normal fordeling. Ok. Så uansett, der er det ideen. Vi prøver å kontrollere hver sannsynlighet at vi skal være tomt. Det er vår største point som person som driver en bedrift. Etterpå, for å gjøre det, du bruker matematikk. Det er en sigma. Det er en bokstave. Og du har en DCD at den er git. Ok? Standard avvik des geeks. Du règne de fra historique data. Ou der a de fra théorie, mathématiques théorie. Ok? Klart pour begge deler. Da du règne. So da du fra historique data, du règne gjennomsnitt, veldig enkelt, de revite, ou standard avvik. Ja? Det er ikke sex. Det er sigma. OK. Ou fra mathématique, du fang up va ar secret factor. OK. So da ade pokuche. I praxis, du skal fo bigger, du skal git il dire bigger, ou du mot barre règne. OK. So, hvordan det fungerer? Hvis vi vil ha en secret lager, som er spørsmålet. Dis-moi coefficient, secret factor, som er plus standard avvik. OK? Ganger standard avvik. Det er secret lager. Vi skal skrive som akkurat som på engelsk SS. Safety stock. OK? Fois sigma. Det går greit til nå? Ja? Nei? Er det problemer med sigma? Ja, kanskje så det skal komme. OK. Så der du kan tenke som variasjon av etterspørsel. OK? Hvis jeg gir til dere variasjon av etterspørsel per uke, og du trenger halve uke for å få flasker. Du har en liten formule at etterspørsel i forhold til ledetid er etterspørsel root square av ledetid.
They are väldigt om mig för mig att förklara det till er, vis det är ingen peiling om en normal fördelning. Så jag befaller att de är skicka på eller Wikipedia eller på Per Christian sin kurs om statistik om normal fördelning. Det idag bara pröv och regna uppskriften. Det ja, det kan göra inte så mycket mer än ände. Så, i praxis, där har vi en uke, men vi har lite tid, vi känner standardavik för en uke. D'ici au, ça standard avec pour EUK, d'ailleurs, FEM, tu es FEM. Ok? Men, via une lettre de tide, somar, alv UK. So, therefore, via FEM, comme tu es FEM, ganger. Ok? De avance que l'informeil. Och förklara mer än det. Så, det menar att variation är 3,71. Pröva att förklara en gång till. Om en uke, vi har en variation i ett spörsel av 5,25 flaskor. Äskor flaskor. Okej? Okay? Så, vi kan ha 320, 330 eller 325. Okej? Okay? Lite att... Men, självföljlig, vis i en uke du har 5,25 i variation, om halv uke, du ska ha mindre variation. Vi förstår. Okej? Okay? Och variation är 3,71. Eska. Ok? Så vis du en variation i ett spörsel av om fem om en uke, om halv uke har du bara tre. Ok? Är det klart för alla? Den är klart. Ok, så nu vi har en nu vi vet variation om halv uke. Så hvis vi går tillbaka till den formulen som är där, så att sikkerhetsläger är sikkerhetskoefficient, vi ska ta det k gånger variation i det tiden. Så, vad det menar? Det menar att där det är i förhåll till servicenivå. Vilken servicenivå vi vill ha. Och där är det i förhåll till variation i ett spörsel. Så, det menar att vis vi vill ha en väldigt hög servicenivå, c'est 99%, och en vi ska öka sikkerhetsläget. Vis vi vill ha en sikkerhetsniveau som är lavere, vi kan minska sikkerhetsläget. Klart? Ça veut dire vis du har mer variation, en ett spörsel som varierar mycket, du ska ha mer sikkerhetsläget. Och vis du har väldigt få variation, du ska ha en lille sikkerhetsläget. Ok? När jag förstår den, väldigt enkelt att förstå. Mer sikkerhet, större läget. Mer jag varierar som större läger. Nu, du kan ha på samma tid större variation och en högre sikkerhetsnivå, servicenivå. Och där du ska ha en väldigt, väldigt stor sikkerhetsläger. Ok? Så där är det meningen. Det är matematik, men på praktiskt, det menar att du har tout ting, en service niveau ou une variation.
So, nom du règne d'une secrète lager, du mot Tank pour tout Ting, Wilken service niveau du Ville A, et Wilken, ou Wilken service, Wilken Variation à der IET Special. Ok? So, da Wilken règne de. So, then facteur a tout comme nul faible. Faut dire d'ici et d'ici et bouca at they are standard deviation above mean need to provide 80% service level. So then are liti el oti niti otte % service level. Ganger vaya schon. Ou des alictil chu comma sex haute. Ok? So, vis via les vertes om tu uken, om alv uken chill, mais en variation, en uke variation of fem, comma tu fem, vimo a haute casse po ule, fora oti haute, niti haute % service. Niveau. Démeneur advia balot 2% chance, 2% chance, ou go tumt, mais hot casse pour ule, novier en schlick et un special. Go great. Et ja, il faut se sentir. So, novier secret lager. Denadar. Safety stock for Engelsk. Oh, c'est le fulgoli, d'ar a den bit. Ok, vu ce que la... Fra historical data, via rein mu ou sigma, yenam snit ou vayashun. D'ar, via rein, Secret Lager, Schlick Advier, Baro 2% chance, ou go tumt. Ou va tumt. Men, vimo va être non, vaut mieux être special, il est de Tiden. Ok? Visque den formula. Il y a bestilt mandang. Ah, il y a pour ule. Ok. Dar a de Q. Men, vis y vent dar. Vis y vent ou va tumt. For o bestil, là. Ou dit a tout u cœur, for o fode. For tout u cœur, blie tumt. Ou là, dar, y skal mist tape salg. Y que sent? So, y mou bestil. Lit för schlikat iskal få lit tidligare och var icke tumt. Ok? Så jag må bestämt nor iskal bestil igen. Ok? Så för att göra det det blir bara och regna vomjö ting Iskal selge il est de Tiden. Dara il est de Tiden. Ok? So vaut mieux skal et un special bli po les de Tiden. Vel den kult. Po den gonger. So vi se at. Practice example. Vi selge. 300 UFM. Esque per uke. Vi. Ar alv uke il est de tid vous mieux vous via pour lager ingen peiling du bruc per uke fosse tundre flasque du selg tundre flasque per uke
du ring till une de les vérandeur och du har halv uke för och fått din bestilling. Vou mieux mot du a minst pour la guerre. Ja, nein. Hm? Une heure, même ça une heure. Di? Ja, ja, men varsågod, det går grejt. Så. Vad den du gjorde? Ejer. Okej. Väldigt enkelt. Du sälg tu une heure flaske. Du sälg tu une heure flaske per uke. Vis det att tre dagar. Halv uke. För att få din bestilling du mois minst halv av vad du sälg i en uke, ikke sant? Så du mois tu une heure del per tu une heure på lager. Så ni menar att nå du kommer där. Du mois minst une heure för att bestilla, slik att du ska sälja i ledet tiden och när du ska få din bestilling, din lager blir tomt, akkurat tomt, och du kan sälja igen. Så det är le point. Så där är vi. Riyad point är demand i ledet tiden. Så där har vi 3,25 gånger halv uke. Och det är 170. Approximately. Okej? Så. Nu. Sista ting för att vi tar på så. Vi är en Reorder point som är 170. Ok? Jag tog det på kalkylatorn och fick 162,5. 2,5. 162. 162. Ja, varför det? Ja, en fel. Jag vet inte varför det. Och en halv. Ok? Men vi måste därför ha den del i ledet tiden, plus vår sikkerhetsläger. Ikke sant? Så vi må ha nok för att sälja om ledet tiden och vi må ta lite sikkerhet från där. Så reorder point det är vad vi säljer i ledet tiden plus safety stock. Och där det är plus åter. Därför har jag 170. Da, har vi 170. Så, hvis vi går... Där har vi en exempel. Okej, så vi har regn reorder point. Det skrivet upp order point. Och du har safety stock som är där. Okej? Din secret, safety stock... Sikre att du blir aldrig tomt. Och reorder point ska göra slik att du ska du tackla ledet tiden. Du har nog på lager i ledet tiden. Klart? Ja. Okej, vi tar på så.